Misjonens lokale nyheter. Vi skal begynne med en lokal nyhet fra Dagbladet. Den er egentlig liksom, kanskje egentlig ikke så veldig lokal, da man skal altså si at det er en sak. Men jeg syns at journalisten klarer å få fram veldig bra hvor flau eller hvor lite interessert politimannen er til å snakke om det som egentlig skal snakkes om. Ja vel. Overskriften er: politiet beslagla tomatplanter. Og dette syns politimannen åpenbart er litt flaut. Ja. Det var juni i Tvedestrand at Tvedestrands lensmannskontor kom over den mistenkelige planten på Sandøya i Aust-Agder. Plantene ble beslaglagt og bevart i en garasje på lensmannskontoret, melder Tvedestrands avis. Det er altså de som har skrevet om det først, men Dagbladet syns altså dette er så viktig at vi må gjengi det. Men så viste det seg altså at plantene ikke var ulovlige. Det er egentlig ingenting, sier politibetjent Morten Tobiassen til Dagbladet. Det ble tatt noe beslag i noe grønt i sommer i forbindelse med straffesak, og så viser seg ettertid at det var ikke narkotika, så dette er jo ikke noe. Hvorfor trodde dere at det var cannabisplanter? Altså, nå blir det latterliggjort. Det kan framstilles som om politiet ikke kan forskjellen på dem, men det var bare tatt beslag i noen planter, og så viser det seg i ettertid at det var ikke cannabisplanter, men tomatplanter, da, sier Tobiassen. Og jeg skal gi han helt rett. Det blir latterliggjort. Ja, det gjør det. Det er fort gjort, altså. Så enkle er vi. Vi skal til en aldri så liten, ja, det er vel en nesten sånn panisk lite innlegg her fra et menneske som har overskriften «Tomt for joikakaker!» I de fleste butikker i Skien og Porsgrunn så er hyllene tomme for den velkjente hermetikkboksen, og i noen butikker sier de at de får den igjen, og i noen andre butikker så sier de det motsatt. Hilsen flere som elsker joikakakene i viltsaus. Så trist, ja, svårt. Og så er det jo nå, har vi jo sett, det er jo nå nationwide hele nyheten. Det er dessverre manko på regn. Ja, og det er ikke manko på regn. Nei. Det bare er manko på regn. Ja, det ble jo tatt 600 stykker av lynet her forleden, det kan jo være det ene av årsakene. Ja, Vi skal til en flott sak fra Fremover. Tidligere i sommer var det fire svaner, nå er det en igjen. Hvor er de andre tre blitt av? Er journalisten som skriver dette? Ja, den ensomme svanen. Oi. De fleste som passerer Osvannet i Evenes kommune vil legge merke til den ensomme svanen som holder til der. Tidligere i sommer var de fire stykker. Et foreldrepar med to unger. Hvor er de andre tre blitt av? Som hobbyornitolog og fuglevernet har jeg både kjennskap og kunnskap om fuglers liv. Så det er han også, ja. Svanene er monogame, det vil si at de lever et livslangt parforhold. Enhver som mister sin partner og barn kjenner både sorg og savn. Vi snakker om en fugl, altså. Ja, feil. Og dette skriver han helt vilt om. Hvor usannsynlig rart det er at det bare er en svane igjen. Så har han en liten sak hvor det står det er han som har skrevet den, da. Geir Harald Dreyer. Delta i debatten ved å oppfordre leseren vår til å bidra med sine meninger. Ja. La oss gå ned og lese hva innlegg nummer én av kommentarer er. Det var fire der i går ettermiddag. Det var fire der i går ettermiddag. Det var fire der i går ettermiddag. Ja, ja. Så, altså, var det det, ja? Han har altså sannsynligvis ligget på lur, ventet til de tre andre har flydd opp i et tre, lata som han ikke har sett i, for å endelig kunne ha en sak. Ja. Det er fire der. Fire, ja, i går kan bekreftes. Han ventet det ut. Da er saken løst. Også innom en sak som har fått rimelig mye blest i en lokalavis. Ganske stor sak også. De skal til Agderposten, som sier: denne blyanten har vært innom fem ulike firmaer. Murer Geir Hoverstad fra Valle i Setesdal har brukt den samme blyanten de siste 7 årene. Nå går det mot slutten. Det er altså bildet av blyanten, som er kort. Ja, den er ofte det, ja, når det går mot slutten. Ja. Murer Geir Hoverstad har jobbet frem for fem ulike firmaer de siste 7 årene. Til tross for fem ulike arbeidsgivere har mureren fra Setesdal alltid hatt med seg den samme hvite blyanten. Jeg passer generelt godt på alt verktøy som jeg kjøper. Etter hvert som blyanten blir mindre, lå den alltid trygt helt nederst i lommen min, forteller han. Min kjære blyant. Mureren postet bildet av den lille blyantstumpen på Facebook med teksten «Min kjære hvite blyant har ikke lenge igjen nå». Trofast gjennom 7 år, ansatt i 5 forskjellige firmaer. Det er akkurat dette som gjør setestølen så attraktive i jobbmarkedet, skriver en av vennene hans.
Ja vel. Hæ? En blyant? Ja, noe sånt. Samboeren kommenterer posten slik. RIP, du skal få en klem når du kommer hjem. Har satt streker i 7 år. Hoverstad forteller at blyanten har vært brukt å sette streker på mørk gulvmembran før han skal flislegge gulv på badet. Blyanten ikke noe stort samtaleemne blant kolleger. Jeg jobber stort sett alene på badene, sier han. Hoverstad forteller til slutt at han tror han skal klare å tyne ut litt mer av blyanten før den legges på hylla for godt. Jeg tenkte å forlenge den med et elektrikerrør, så holder den kanskje et år eller to til. Trist sak, det der altså. Du fikk i hvert fall de lokale nyhetene her.